Det är vårsol I Trondheim och folk går omkring och är glad. En vinter har gått och nu har det blivit slik det ska. Vi har läst om att Phnom Pehn är fallt. Det finns jublandes folk överallt. Kambodsja är fri. Världa går framöver. I gatan jublar folken. Att femårskrig är över. Du må bare sette og styr for deg selv, Mr. Ford. Du kan sette og styr helt til du satt verdensrekord. Det du står for har litt nederlag. Hverdags folk går fremover I dag. Kambodsja er fri. Hverdag går fremover. I gatan jubler folket. At femårskrig er over. Hva var det en gammel og klok kineser sa? Revolusjon er hovedtendensen I dag. Et lite land kan slå ned et stort. Hva det Kambodsja har gjort? Kambodsja er fri. Verda går fremover. I gatan jubler folket. Og femårskrig er over. Ja! Kambodsja er fri. Verda går framover. I gatan jubler folket. At femårskrig er over. Kambodsja er fri. Verda går framover. I gatan jubler folket. At femårskrig er over. En gang til! Kambodsja er fri. Verda går framover. I gatan jubler folket. At femårskrig er over.